Hallo YouTube, mitt navn er Barfa, og velkommen tilbake til min kanal. I dag spiller vi Survival Games på et eller annet map som jeg ikke vet hva heter. Forlorn Valaka SG1. Da var det en mygg på skjermen min. Skal vi se. Det er det mappet her, ja. Jeg har ikke peiling hvor jeg skal gå inn. Har ikke peiling på hvor jeg skal gå inn. Det vet jeg ikke hvorfor, men det finner vi jo ut. Neida. Aner ikke hvem innstillingen har på mikken. La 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 la. Vi bare går inn i det hjørnet her, men det kan vel hende det er noe tister her. Kan jo hende det er noe tister her. Kanskje folk blir fornøyde? Oi, hei du, med gutt med sveid. Som antageligvis tok den tista, ja. Sorry for at jeg er litt forskjøla, folkens, men... Lift down. Det var jo ingen tister, hei! Hva skjer? Jeg vil ha tister! Tister! Oi, der hørte jeg noe bak meg. Jeg vil ikke snu meg. Der er en tister. Jeg fikk i hvert fall kinda weapon. Kinda weapon, faktisk. Det er virkelig litt bedre opp. Nei, forresten. Der er en ny kiste. Mat. La den. Det er jo mystisk. Jeg kan ikke det mappet her, og det er jo fint, så faen ikke Chester her. Chester, haha, morsom. Det går å floppe her. Så skal vi se om vi må spise opp den her. Oi, sånn. Trykker F1 ned. Den siste i hvert fall. Okay, ja. Jeg går bort opp her. Så går vi ned her. Så går vi opp her. Det er ikke det siste den veien, så jeg må gå andre veien. Ah, shit. Mistet balansen. Oh, shit. Ok, jeg håper ikke jeg dør. Off. Det er faen meg like creepy vei. Opp her. Opp her, og så prøver vi bare videre. Hvis det rusler noen under oss. Hei, hei. No use for noe av det. Beklager, folkens.
Ikke spør hvorfor jeg går opp her, eller. Jeg bare gjør det. Det er en kjest oppe der borte. Den vil jeg ha. Come on, run. Jeg visste ikke om man kom opp på den måten her. Om jeg parkour meg rundt. Perfekt. Det oppe der er ikke mulig å klare. Nope. Det var ikke mulig. Nei, jeg kan ta den herfra. Nei, det er. Nå, han falt ikke ned. Og det er vann der, jeg håper jeg er nede i det. Åh, mat. I need food. I really need some food right now. Det har vært noen her da, du. Ok, det har vært noen her. Jeg føler jeg må gå foran. Gå med sverde. Inn her, ingenting. Au. Da var det jo ingenting. Nei, nei. Det var verdt å se. Du skal dø. Hvorfor drepte jeg ikke den andre grisen, forresten? Hørte den. Er det furnace der inne? Det må være en furnace her. Oi, hei, skyer. Awkward. Awkward. Da-da-da-da. Måtte spist. Oi. Jeg har for grei armor det da. Jeg liker ikke den mappa her. YOLO. Nope, nope, jeg YOLO det ikke, jeg YOLO det ikke. Ah, shit, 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 shit. Jeg vet ikke om han følger etter meg, jeg vet ikke om han følger etter meg, jeg vil ikke se, jeg vil ikke se. Og nå føler jeg han veldig bak meg. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Nei! Ja, ja, folkens. Tusen takk for at du så på denne videoen. Legg igjen en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det enda. Så ses vi snart i en ny video. Ses. Peace out. Maybe. Ja. Ses snart da. Peace out.